6 år gammel slengte jeg en kinaputt bort til en høne som sparket etter føde. Hun styrte til, trodde det var mark, hakket i den, mistet interessen og snudde kjerten til. Da smalt det. Med krutslam i halefjøra flaksa høna kaklene til værs og tok bakken igjen. Alt var glemt. Lykkelig er den som tar livets sjokk så lett og glemmer så fort. Sjokkkurs i Glomma. I begynnelsen av 30-åra gnåla jeg til meg et par fotballstøvler. De hadde steinharde skotupper og knotter under sålene. Knottene sto det respekt av. Fikk en slike i skrittet under møljespill ved 16-meteren, måtte reserveren inn på bana. Klubb, sport, spesial sto det på støvlene mine. Bokstavene var presset inn i polstret skinnlapp, påsydd over ankelkuren. Det ga beskyttelse mot sleivspark. Hjemme, med støvlene på, og en dobbeltbretta nasjon som beskyttelse under strømpa, var jeg Jørgen Juve med en kanon i hver støvel. Kom en slaskete lekeball i veien, smelte Jørgen Juve til. Da gikk ballen under tverleggeren på tørkestativet, så laken og pute var blafra. Artisteriet fortsatte i Nautgarden på Storsteigen landbruksskole. Her dribla jeg grisepurker, og her rundspilte jeg hvite italienere. Det gikk gjetord om fotballstøvlene mine i 1931. Det kom UK for øre. De plukket meg ut som indre høyre på Alvdal guttelag. Fotballkampene i Alvdal ble utkjempet på Steimoegga, ei ujevn grusbane oppblanda med blåleire og forblåste furukongler. Etter kraftig regnskur ble det slutt på lukespill og fikse kombinasjoner. Bana og fotballen blei sleipe som spenefett. Vi tok lærkula på direkten ettersom godfoten traff. Da skjente ballen gjennom lufta som en søkkbløt leirklump med komethale av grus og sand etter seg. Det var virkelig stygge greier som kom mot deg. Enkelte vettløse tok den på huet. De gikk rett i bakken med hinne over aua og urovekkende refleksrykninger i fotbladene. De fleste lot som de snubla. Da slapp de møte svineriet med pannebrasken. Tok fotballspilleren slike sjanser, var huet gruslagt og globoiden god å finne. Etter et lutrende bad i Glomma kvikna vi tillatt. Ingen kunne svømme, så vi plaska på grunna. Når gjørma fra botten nådde overflata og ingen så at vi hadde beina nedpå, gikk vi over til crawl. Da var vi Johnny Weissmuller og sparka oss fram med Tarzans skrik og overbevisende armføring i vasskorpa. Dette imponerte tilreisende turister. De bodde på Steimoen gård, som tok imot sommergjester. Blant disse var en blek og uoppnåelig byfrøken i blå matroskjole og rødmalt munn. Hun sto ofte på land og så på. Å, som vi krålte for henne! En dag kom det opp en plakat på telefonstolpen i Steigjerda. Ops, ops! Lær å svømme! 14 dagers svømmekurs avholdes ved Steibrua i juli måned. Parti for unger og voksne. Interesserte bedes skrive seg på lista utlagt på manufakturen på handelslaget. Benytt denne enestående anledningen. Jo Mellesmo. Da blei det liv og røre på handelslaget. Inn og ut trampa oppspilte og svømmesugne unger. Nå skulle det bli slutt på vassing i stille bakgjevige langt Glomma. På butikkdisken lå kladdeboka klar og kopiblyanten med hyssing i. Slikket du på blyanten og klorte navnet ned i denne boka, kunne underet skje i juli måned. Da kunne du flyte i Glomma uten å ha beina nedpå. Det var store forberedelser i gang. På sandbanken ved Steibrua ståkte bygdas beste snekker. Han slo påler ned i sanda med planker oppå. Det ble til brygge når unga skulle lære å svømme. Bortafor spikra han sammen stupetårn med 2 avsatser, hvis en råblei ville ut i Glomma den veien.
Et badehus kom også opp med skillevegg mellom damer og herrer. Til slutt slo snekkeren 4-toms spiker tvers gjennom bordveggen. Da fikk vi klesknagger på begge sider.